Treff! Treff! Det lagger! Hva skjer? Chris her, og velkommen til Super Smash Brodro U! Jeg skal spille online sammen med masse folk, og jeg suger i Super Smash. Men, vi prøver da... Hvordan kommer jeg online? Hvordan kommer jeg online? Må jeg kanskje gå her først? Ok, vi begynner med å battle with anyone. For fun. Smash. Free for all. Ok, vi tar Ganondorf. Har vi startet? Hvor er hvem? Hæ? Hvem? Å nei, jeg kan ikke knappen her. Jeg er Ganondorf, let's go! Ja, bitch! Andre vei. Ja. Snod! Yes! Passa, ta Link. Ta Link. Motherfucker. Hva du kan? Yeah, man. Ja. Få det bra! Hvor er jeg? Jeg er der, jeg. Faen, fordi ikke mye. Åja. Ja, fly du. Bare fly. Der, bitch. Pika bitch. Ikke bare stå der som en kuk, da. Feil vei. Ok. Bitch. Boom! Ha det! Come on, bitch. Jeg bare brukte spesialangrupet mitt, Tulletuya. Ha det? Får vi deg nå? Ja, hva skjer da? Hvem som er Superman? Faen, jeg er så treig. Så... Ja, gå igjennom. Sånn, og så ta superangrep. Nei, ok, han er jo reiseball. Det er det som angrepet jeg kan. Ja! Du er så feit og trøy! Slå! Slå! Ja, han er så feit og trøy! Ja, jeg må innrømme at han vink er hjelp igjen. Jeg kom på andre! Jeg tok bare Pikachu-kuk. Ok. Vet du hva? Ja, jeg er klar. Og jeg kan... Sånn da. Hva du? Vann! Jeg ser ikke for noen jævla tall her i veien. Ja, treff da. Ja. Land da! Bitch, donkey fuck ass. Hva er det du gjør? Ja. Jeg kan dra på meg. Ja. Jeg ser ikke noe for donkey fitt der i veien. Ja! Skulle nesten tro at Ganondorf hadde litt mer gravitasjon, da. Men det har han jo ikke. Bitch! Ikke den veien. Snu deg, da. Mulig. Ja. Ta
av den jævla musa. Faen. Kan du lande? Der da, bitch. Slå. Kan du slå? Oi, oi, det var døgnet! Åh! Banken i støvleskaftet. Kan du slå? Er det vanskelig å bruke det du har fått plassert? Der ja. Ok. Det er det eneste angrepp jeg kan, egentlig. Så det er det. Fint, og så slå den. Og så snur du deg, og så slår du. Nei, det er vanskelig å snu seg med de feite beina dine, ikke sant? Ja. Ja, duken. Jævla duken, gå vekk. Åh, det var dårlig! Sånn. Snu deg. Åh. 3. 2. Vann. Faen. Ballen. Jeg tok Donkey Beach Ass. Og du kan ha sånn del av duken. Åh, oh. Ja, da, vi prøver en annen character, vi prøver, min favoritt character, det er Link. Nå. Bitch. Feil knapp. Nei, faen. Bitch. Ja. Jeg kan ikke Link. Han er ikke så jævlig flink. Hvor er jeg da? Kan du slutte så stille? Kan du gjøre noe med livet ditt? Kan du hoppe? Ja. Ja, slå da! Fy faen! Jævla duken igjen, altså. Hva faen gjør du her? Bitch. Yes! Bitch! Ikke sånn nå. Hva annet kan jeg gjøre? Kan jeg hoppe ned? Kan jeg slå hardt? Kan jeg hoppe litt høyere, eller? Hvor faen er jeg? Der er jeg. Ha! Ok. Andre vei. Hva skjer? Ja, hopp da. Banken, ja! Det er så treig. Jeg skal ha den der, egentlig. Nei, ok. Kom deg vekk. Hæ? Treff! Treff! Det lagger! Jeg kommer til å drepe noen insekter i løpet av dagen. Ok, vet du hva? Jeg skal faen meg være... Jeg skal faen meg være Meta Knight. Ja, jeg er klar! Oi, ok. Jeg er en jævla speaker, da. Ok. Fly, da! Ok. Ah, du kan skyte med maskingevær, ok. Gjennom helvete. Her da. Åh, du var døgnet!
Bitt. Kom her da. Gjennom helvete. Kom her. Jeg lurte nesten i døden. Ja. Ha det. Yes. Bitch. Land da, for faen! Om du flyr da, med det du har plassert, at det på... Ok. Der er mye, du fuck. Fates! Der da. Så deler for spiker. Ja. Jeg skal deler for spiker på tissen, hæ? Eller hur, hæ? Der opp, bitch. Oi, oi, jeg klinger gavlen, altså. Ja. Hvor er jeg igjen, da? Nå må du gjøre noe, i stedet for å stå der med kuken. Yeah! Bitch. Bitch. Kom da. Å nei. Hopp da, nå må vi fly. Stopp. Var det sudden death? Han dabber jo ikke, jo. Han dabber jo sudden death! Du holder for meg nå. Egentlig. Så det er jo... OK!